Ingunn Dybdahl, velkommen, og ordet ditt. Jeg tror du har hele opplegget klart. Ja, takk for at jeg får lov til å komme og snakke om den sykdommen jeg har holdt på med i temmelig mange år, i ganske stor del av min karriere. Og jeg skal gjøre en korreksjon, og jeg er ikke professor. Og nå er jeg for gammel for å bli det. Så selv om jeg kvalifiserer meg, så er jeg for gammel for å bli det. Du er professor for oss. Men jeg er driver med forskning, for å si det sånn. Jeg skal altså snakke om myelodysplastiske, skal vi se, det var det. Myelodysplastiske syndromer, myelodysplastisk syndrom. Og nå har vi da enda fått en ny dobbelt, altså fra dobbelt verdens helseorganisasjon. De gir oss klassifikasjoner, oppdaterte klassifikasjoner, og i den siste så synes de vi skal kalle det myelodysplastisk neoplasi. Bare for å gjøre dette veldig kompliserte enda mer komplisert. Jeg skal prøve å ikke gjøre det mer komplisert, men jeg skal prøve å definere hva myelodysplastiske syndromer, og da spiller det ikke noen rolle om vi kaller det neoplasi eller ikke, men de har gjort én ting som er kjempelurt. De har sagt at vi skal få lov til å forkorte det MDS, uansett. Og da snakker jeg i det som kommer om MDS, men hva er myelodysplasi? Myelo, det er marg, og i denne sammenheng så er det benmargen. Altså, da har vi en sykdom i benmargen. Og benmarg har vi alle steder vi har ben i hele kroppen, inkludert i hodet. Da har vi en sykdom fra benmargen, dysplastisk. Det betyr at noe lages på unormal måte. Altså, da er det de cellene som lages i benmarg, de lages på unormal måte. De deler seg unormalt, de reguleres unormalt, og de ser unormale ut. Syndrom, det er det vi har kalt det før, og det jeg tror vi kanskje kommer til å kalle det, det er jeg ikke så sikker på, det får vi se på. Spiller ingen rolle. Syndrom, det betyr en gruppe sykdommer som er ganske like, som er liksom under én hatt, men likevel forskjellige. Neoplasi, det betyr bare nyvekst, og det blir også noe som lages unormalt, som er under én hatt. Slik at myelodysplastiske syndromer, MDS, det er en sykdom i benmargen, hvor regulering og dannelse og utseende av blodcellene våre er unormalt. Så skal jeg snakke litt om årsak, jeg skal snakke litt om sykdomsforløp, og jeg skal snakke litt om prognose. Det som er veldig viktig å huske, er at MDS er en veldig sammensatt gruppe sykdommer. Det er slik at når pasienter får vite at de har MDS, så blir man forvirret, for MDS, det er det ganske mange som ikke har hørt noe særlig om. Og så, hva gjør man da? Jo, i våre dager så googler man. Og så googler man MDS. Og så finner man at jo, det er en så alvorlig sykdom at da er forventet overlevelse kanskje noen ganger bare noen måneder. Og så får de time hos fastlegen eller spesialist etter 3 måneder eller noe slikt. Og da har jeg fått en del henvendelser direkte fra pårørende som er helt fortvilt fordi mor eller far har fått time, og de har lest at i grunnen når de har fått den timen så skal de være døde. Derfor er det veldig viktig at denne prognosen, den er slik. Noen lever i mangfoldige år, og noen veldig få har denne veldig dårlige prognosen. Og så er det alle ting innimellom av ulike prognoser. Siden det er en feil regulering og feil dannelse i beinmargen, så resulterer det i at det blir dannet
veldig stor grad for lite av de vanlige blodcellene våre. Og av de vanlige blodcellene våre så er det jo rød, det er hvite og det er blodplater. De røde blodcellene, de måler vi ved hemoglobin. Og ved lav hemoglobin, det er de som hemoglobin som frakter surstoff rundt i kroppen. Og hvis vi har for lite surstoff, så blir vi trøtte og slappe. Vi blir kalde, fordi kroppen prøver å spare på blodet, slik at, og da passer de best på de viktigste organene våre, som er hjernen og nyrene. Og da blir vi kalde på bena, og da fryser man. Og det er alle grader selvfølgelig hvor uttalt denne lave blodprosenten er. Lav blodprosent, vi sier gjerne blodprosent, men det er lav hemoglobin. Det forekommer i 90% ved MDS. De kan også ha lave hvite blodceller, og da er, det særlig, er vi særlig opptatt av det som heter nøytrofile granulocytter, og det er de cellene som er viktige i forsvaret vårt mot infeksjoner. Bakterieinfeksjoner, soppinfeksjoner. Det betyr ikke så mye med tanke på virusinfeksjoner. Virus er vi jo veldig opptatt for tiden. Og så kan de ha lave blodplater, og blodplater, de er de cellene som er med på å hindre at vi skal blø. Så hvis blodplatene blir lave, tilstrekkelig lave, så kan pasienten ha blødningstendens. Det er slik at vi kan ha en av disse, altså de fleste har lav hemoglobin, men ikke helt alle. Jeg har hatt en pasient som hadde så lave blodplater at hun blødde, men det var i mange år det eneste hun hadde. Men vi kan, de pasientene kan ha en av dem, alle. Det er oftest inngangsporten for at man får diagnose, at man har for eksempel lav hemoglobin, og som sagt, det kan det jo være mange årsaker til. Så er det slik at denne reguleringen av cellene, den er forstyrret, og hos noen så er det noen bremsemekanismer som ikke er på. Og da kan de få tendens til at cellene, de umodne cellene i benmargen, deler seg ukontrollert, slik at i 30% så får pasientene akutt myeloid leukemi. Og er det da slik at en som har fått vite at han har MDS, og så sier vi at jo, du har en sykdom, så sier vi det at jo, men du har god prognose, du har en lav risiko, så kommer vi tilbake til det. Går det plutselig over til en akutt leukemi? Nei, det gjør ikke det. Vi har begynt å få ganske mange parametre, sånne ting som kan fortelle oss hvilke pasienter hvor det er sannsynlig. Og det tar man selvfølgelig hensyn til i behandlingen. Og dette er bare for å vise at opphavet, denne, det er den bloddannende stamcellen, det er den stamcella som er opphav til alle disse blodcellene, til lymfocyttene også, men det er særlig granulocyttene vi driver og måler på, men vi er også blitt ganske interessert i lymfocyttene etter hvert. De har også betydning ved virusinfeksjoner. Og så er det blodplatene, og så er det de røde blodcellene, og alle disse kommer fra da, denne bloddannende stamcellen, som har denne egenskapen at den kan dele seg og bli helt lik seg selv. Det er det vi bruker i transplantasjon. Men det er også slik at denne bloddannende stamcellen som er opphavet til sykdommen, den ligger beskyttet, slik at den ligger i en hvilefase. Så hvis man gir cellegift til pasientene, cytostatika, så ligger den helt fredelig og blir ikke angrepet. Og det er selvsagt en ulempe, fordi at da blir ikke den angrepet når vi gir cellegift. Og derfor så har vi foreløpig ingen medisiner som kan helbrede pasienter med myelodysplastisk syndrom, altså MDS, uten om stamcelletransplantasjon som foreløpig eneste behandlingsmulighet for helbredelse.
Men det jo ikke alle som kanskje trenger dette, fordi de har god prognos, kommer tilbake til det. Er MDS hyppig? Altså, jeg gammel, og jeg har vært med på at det var ikke noe vits I å stille diagnosen MDS. For dette var gamle pasienter, de hadde lav blodprosent, og de kunne få blod. Det slik at det kan være litt vanskelig å stille den diagnosen. Man skal være litt god til å se på benmarg. Og det vært slik I Norge at det har sittet en spesialist I blodsykdommer, kanskje ikke på alle sykehus I Norge, og da kan det ha vært vanskelig å stille diagnosen, og da var det I hvert fall veldig lettvint. I tillegg så hadde vi ganske lite å gi pasientene, og da var det jo ikke så nøye om vi stilte den diagnosen, så dette var gamle pasienter som hadde lav blodprosent, og de fikk blod. Og det har vært en av mine kjepphester, og når jeg nå egentlig anser meg snart ferdig I denne karrieren, så vil jeg si at det tror jeg har vært med på å bidra til, det at vi nå skal stille diagnos på disse pasientene, fordi vi alle pasienter, selv om de gamle, skal bli vurdert med tanke på om det aktuelt at de skal få stamcelletransplantasjonstilbud, altså om de skal kunne bli helbredet. Det betyr ikke 80-åringer selvfølgelig, det betyr ikke 90-åringer, men vi har tatt bort øvre aldersgrense. Men det mange ting der, men I hvert fall så det slutt på at MDS-diagnosen ikke skal stilles. Det cirka, vi regner med at det 4-5 nye per 100 000 per år, og det betyr at vi skal ha sånn 250 nye tilfeller av MDS I Norge. Incidensen, altså de som nye per år, den øker veldig når pasientene over 70 år. Og så det jo slik at dette en sykdom for, skal vi si gamle, skal vi si eldre. Det jo avhengig av foreleserens alder, hvor man kaller det eldre eller gamle. Så jeg får si eldre da. De andre eller kanskje sagt gamle, men det ikke så farlig. Og det jo slik at når vi skal komme litt tilbake til hvordan dette dannes, så har det litt med alder å gjøre. Så det eldre pasienter, men det kan også foregamme I yngre alder, og det kan forekomme hos barn. Så skal vi snakke litt om årsaker. Vi kaller den, vi sier at primær MDS, hvor man ikke kjenner årsaken. Men vi vet litt om hvorfor det blir MDS, og vi vet mer nå enn før. Det denne bloddannende stamcellen, og I den så skjer det jo hele tiden en deling. Og denne delingen reguleres av gener, DNA, eller det vi kan si arvestoff. Og dette DNA, det deler seg, og det går av og til feil. Det kan skje noe med DNA slik at det blir feil. Og desto lengre vi lever, desto større muligheten for at det skjer feil. Og det skjer nok feil også I yngre alder, men da skal vårt veldig effektive immunapparat, og det har dere hørt mye om I forbindelse med covid, immunapparatet kjempeviktig, det skal rydde opp det som feil, og det skal faktisk også rydde opp I det som feil når det lages celler I beinmargen. Så når det skjer feildeling, og det skjer noe feil med DNA, så skal de cellene tas ut, og de skal fjernes ved vårt immunapparat. Men hvis det skjer I stadig større grad, og I tillegg, siden når vi blir eldre, så kan det jo hende at det blitt noen skader som ligger der, og så kan det balle på seg og bli flere og flere. Og så kan det hende at vårt immunapparat ikke blir like effektivt. Da blir det feilregulering. Og vi begynt å kunne påvise en del av disse genene nå, som feilregulert og endret. Kaller endret gen, kaller man en mutasjon. Slik at vi vet en del om årsaken, men vi kan liksom ikke gå inn og si at der årsaken, og så kan vi gjøre noe med akkurat det. Men vi begynt å nærme oss, og det ikke bare det at vi kan påvise disse genene I benmargen, og vi kan sågar påvise det I blod,
Men vi kan også begynne å behandle mot enkelte av disse. Vi behandler ikke genene, men vi behandler det genet eller det arvestoffet det stimuleres slik at det lages eggehvitestoffer på cellene, og de forandringene på cellene, de er da mutert, som vi sier, de er endret, de er litt feil, og det kan vi lage medisiner for. Så vi kan lage medisiner mot disse syke cellene. Så dette er kjempespennende, og dette er jo helt nytt. Men vi har holdt på med det en del år. Nytt, i anførsel, men altså ganske nytt i MDS. Så vi vet litt, men vi kan ikke akkurat si. Men vi vet noe, det vi kaller sekundær MDS. Da er det også en DNA-skade, men da vet vi at da kan pasientene, hvis pasientene får cellegift, og det er forskjellige typer cellegift, det er særlig noen som disponerer mer enn andre for skade på dette arvestoffet DNA. Og da blir det akkurat som jeg sa, da blir det noe feil med reguleringen, men da skjer det i såpass stor grad at da skjer det litt fortere. Men etter cellegift så tar det gjerne også noen år før det kan komme slike skader. Og det gjelder også strålbehandling, og vi vet at radioaktivitet, da vet vi at etter Hiroshima og Nagasaki var det masse leukemier, masse MDS-er. Barn kan også ha MDS. Da skal vi begynne å tenke på om de har et eller annet arvelig. Før så sa vi det at nei, det skjer ikke hos voksne. Da jeg gikk på doktorskolen, så var arvelige sykdommer, det fant vi ut når pasientene var barn. Så det var barnelegene som skulle drive med. Men den sannheten er ikke til stede mer. For nå er det slik at hvis vi har en pasient som får diagnosen MDS, som er yngre enn 50 år, er 49, 48 eller 30 år, så skal det ringe en bjelle med en gang. Kan dette være arvelig? Da skal vi begynne å sjekke litt. Ja, men er det noen som har noe tilsvarende? Er det noen som har leukemi i familien din? Er det noen som har MDS i familien din? Og noen kan da fortelle, ja, du skjønner at mormor døde. Hun døde av leukemi. Og mammas søster, hun har MDS, og mammas andre bror har, og så videre. Slik at da kan vi nøste opp, og da kan vi finne årsaker via arv, og da kan vi finne noen av disse DNA-genene som er endret, og da er det helt spesielle gener. Det kan vi undersøke ved en blodprøve. Og det som er veldig morsomt, det er jo at for oss som har jobbet med dette her, og jeg har jo jobbet med denne gruppen pasienter, og mange av disse er ikke alltid beskrevet før, så da kan det, er det noen gang vi nesten finner nye gener som er assosiert, og det er plutselig noen som akkurat har beskrevet at jo, her skal vi tenke på dette arvelig. Og så kan vi, og de har store konsekvenser for behandlingen. For eksempel ved en stamcelletransplantasjon, så er det viktig å vite, for noen tåler denne på en helt annen måte og skal ha helt annen behandling. Så det er viktig, og det er selvfølgelig veldig morsomt. Og så har vi da, dette når vi begynner å lære mer om dette, så har vi plutselig funnet ut at jo, nå er det et gen som vi plutselig kommer over, som vi ikke har tatt i det vanlige panelet når vi har begynt å undersøke. Jo, men da, det finner vi når pasientene er nesten 70 år. Og jo da, det er også arvelig når vi begynner å sjekke etter. Så her skal vi være på vakt. Og hvordan har pasientene det? Hvordan er det blir oppdaget? Og når kommer pasientene til doktor? Og da ser dere trøtthet, slapphet, tungpustenhet ved anstrengelser, hjertebank, de fryser mye, orker ikke så mye, har problemer med å konsentrere seg, huske litt dårligere. Alt dette skyldes i stor grad den lave hemoglobinen. Men ikke bare, for det er nok noe med sykdommen også, men i hvert fall så er det i veldig stor grad så henges dette på lav blodprosent, lav hemoglobin. Og som vi skal komme tilbake til, det er det jo veldig mange årsaker til, så her må vi jobbe litt for å finne ut av hvorfor. Økt infeksjonstendens hvis de har lave neutrofile. Noen har faktisk også lave lymfocytter, men da må vi heller tenke disse arvelige variantene. Og så kan de ha økt blødningstendens, og de kan ha en av disse alle, men de fleste har altså lav HB. Så er det en 20-30% som debuterer med
høy feber, de har veldig vondt i skjelettet, de har muskelsmerter og leddsmerter, og det slik at de klarer nesten ikke gå dit, og de blir sykere og sykere, og så tas de vanlige prøven. Jo da, de har høy CRP, altså tegn på en eller annen sykdom. De går til leddgiktleger, altså reumatologer. De blir undersøkt og undersøkt og undersøkt. Og så det ingen som tenker på at det kanskje lurt å se på beinmargen. Og noen av disse her, de har det tatt ganske lang tid å stille diagnose på. Og de har nesten uten unntak lav hemoglobin, men de har også pasienter med kronisk sykdom, og det med andre sykdommer, med leddgikt, med disse andre sykdommene som kan gi disse tingene, slik at det sitter mange ganger ganske langt inne å ta den beinmargen. Og så det faktisk noen ganger de tar den beinmargen, og så ikke den så veldig karakteristisk, hvis man ikke så veldig vant til å se på den. Så da kan det hende at det sågar blir oversett. Hvis vi snakker om funn, så det jo noen sykdommer som har ordentlige funn. De har kuler og sånn. Ved MDS så det lite funn. Det som MDS, det den reguleringen i beinmargen som feil, og da det den lave blodprosenten, de lave hvite og de lave blodplatene som De kan ha stor milt, men det trenger de absolutt ikke ha. Hvis man har noen av disse arvelige sykdommene, så skal man jo, altså jeg jo så gammel, det har noen fordeler å være gammel. For jeg har lært at vi skulle se på pasientene, og med en gang vi så en pasient, så skulle vi se om det var noe spesielt vi kunne se. For vi hadde ikke så mye røntgen, vi hadde ikke noe CT, vi hadde ikke noe ultralyd, vi hadde ikke alle disse fine, sofistikerte metodene, så vi måtte lære oss å se. Og fortsatt så må jeg innrømme at jeg stiller struma-diagnoser på gaten, fordi jeg driver og ser på pasientene så voldsomt. Ja. Men det sånn at noen av disse pasientene har for eksempel pigmentflekker, noen har hvite flekker, noen har litt lite hode, noen har en krøll på dette beinet her i hånda, noen har små øynene, noen har grått hår, noen fikk grått hår da de var 20 år, det karakterist for noe. Så det også noe å se som vi kan finne, men da det disse arvelige. Hvordan stiller vi diagnosen? Det kan være vanskelig, for det som dere skjønner nå, det ikke noe spesielt å se. Nå har den der fine prikken min som skulle si at det nedover, det lav blodprosent. Det dette jeg har snakket om, det disse. Og hvordan stiller vi da denne diagnosen? Jo, vi må gå ganske grundig til verks, for det mange årsaker til lav blodprosent, og det mange årsaker til, hvis det også lave neutrofile, lave blodplater, så kan det være mange årsaker. Og noe av det enkle, det rett og slett å stille diagnosen at det kunne være en vitaminmangel, kanskje. Så det må vi utelukke. Og det en del andre sykdommer som kan gi et likt bilde. Det kan være at de har brukt medisiner. Jeg sa det så forstyrret ut, ja, og det det noen medisiner som kan gi. Og stort alkoholoverforbruk, det kan faktisk gi både anemi og lave blodplater, ganske uttalt, blødninger, og det kan gi et sånt blodbilde som vi ser ved MDS. Vi trenger å se på et blodstryk og en benmarg, og vi trenger gjerne første gang å ta en bit, og vi trenger å se på kromosomene, cytogenetikk, og vi trenger nå gjør vi også genundersøkelser. Og dette bare for å si det sånn at dette unormale celler, dette umående rød i beinmargen, og sånn ser det ut ved B12-mangel, folinsyremangel, så det må vi utelukke. Dette var MDS-pasient. Det sånne små, litt rare forløpere for blodplater, og det disse blastene, disse umodne cellene, som vi livene redd for at pasientene skal få for mange av. For hvis det 20% av de, så har de akutt leukemi. Og det sånne unormale hvite. Og det bare for, vi snakker mye om kromosomer, når vi snakker om diagnose og hvordan vi skal si noe om prognosen. Og da det slik at kromosomer,
Det finns 23 kromosompar i hver eneste celle i kroppen. Det er kjønnskromosomet. Det er 22 par, og så er det de der kjønnskromosomene, så sier han det er mann eller kvinne. Og i hver eneste celle finnes de, og de ser ganske karakteristisk ut. Og vi tar prøver fra benmargen, og hvis det som er karakteristisk ved MDS, for noen er det en bit av dette kromosom 5 borte. Noen ganger er hele det ene kromosomet borte. Noen ganger er kromosom 7, en bit av det er borte, hele er borte. Eller det er kanskje 3 kromosom 8. Og dette blir møysommelig sett på av genetikere når vi sender benmarg til undersøkelse, og da undersøkes det varmt, altså undersøkes i romtemperatur, det skal ikke fryses eller slikt. Dette skal undersøkes direkte. Og hvilke type kromosomfeil sier noe om prognosen? Og så kommer vi til litt. Hvorfor snakker vi om masse sånne skjema for, og hvordan vi snakker om prognose? Men jeg vil ikke at dere skal huske alle disse tingene her. Men det jeg vil formidle til dere er at ut fra at vi ser på denne hemoglobinen og disse nivåene, at vi ser på blodplatenivå, at vi ser på de nøytrofile, og at vi ser på disse kromosomfeilene som finnes, så kan vi si noe om prognosen, og nå har vi også begynt å se på genene, at det betyr noe. Her har man da egentlig bare, her har vi en WHO, Verdens helseorganisasjons klassifikasjon av blodsykdommer generelt. Denne er fra 2016. Og det hovedsaken her er egentlig disse to gruppene. Det er noen som har blaster mindre enn 5%, og det sier vi er normalt, ganske normalt. Og så er det de som har mer enn det, og de rubriseres som økt blasttall type 1, og de har da opp til 10%, de er under 10%, og så er det de som har 10% opp til 19%, og så har man sagt at 20% var akutt myeloid leukemi. For det er jo viktig å vite, de som har økt blasttall, de får i mye større grad akutt leukemi. Og så er det noen som har spesielle kromosom, som kromosom, denne biten på kromosom 5 som er borte, de kaller man 5Q-minus, MDS med 5Q-minus. Så er det noen som har noen sånne ringsideroblaster. Jeg skal ikke ta dette i detalj, for nå er det begynt å bli forvirrende. For i år så var det noen av de store internasjonale gruppene som er veldig sentrale i MDS. De har da funnet ut at de skal gjøre en oppdatering av denne WHO-klassifikasjonen, og det pleier de å gjøre regelmessig, og den har de oppdatert i år. Og den er slik. Så er det bare det at det er også en annen gruppe, The European Leukemia Net, det europeiske leukemiregisteret. De har primært pleid å diagnostisere akutt myeloid leukemi. Men de har funnet ut, de kom med en artikkel nå i september, og denne artikkelen kom i juni. Og disse her, de er ganske ulike i hvordan vi skal klassifisere MDS etter hvert. Og hvordan skal vi forholde oss til dette her? Ja, dere skal slippe å bekymre dere for det akkurat nå, men det må vi. Og da har vi tenkt, vi har bestemt oss for at dette skal vi i hvert fall gjøre likt i Norden. Vi skal i hvert fall gjøre det likt med svenskene og danskene. Så akkurat, og dette har ingenting med den sykdommen, for sykdommen har man. De tingene jeg har snakket om, det er fast. Men hvordan, hva vi kommer til å kalle det, og hvordan vi rubriserer det, og hvordan vi gjør akkurat dette her, ja, så det kan det hende bli litt forskjellig. Dette her er WHO, den kom først. Da har man, før så la man ganske mye vekt på at de så unormale ut, og da satt vi og talte hvor mange som var unormale. Det har man blitt enige om, at det skal man ikke bry seg fullt så mye om. Man skal bry seg om de har 5Q-minus. Og så skal man bry seg om de har en mutasjon som heter SF3B1. For det viser seg at hvis de har den eneste mutasjonen er den SF3B1, og de samtidig har ringsideroblaster, så er det nok de pasientene som har den
aller, aller, aller beste prognosen av alle. Og det viktig å vite. Men hvis de har flere mutasjoner i tillegg til den der SF3B1, da blir prognosen annerledes. Jeg skal vise dere litt at disse genene betyr noe. Og så har de da sagt at de som har en annen mutasjon som heter TP53, og hvis den er det vi kaller bialelisk, altså hvis den finnes på begge disse allelene i genene, som vi sier, så er prognosen dårlig. Selv om de har lavt antall blaster, så er den prognosen dårlig. Så genene er begynt å spille inn på hvordan vi vurderer prognosen ved MDS. Skal vise dere at vi har tatt konsekvensen av det. Så de kaller det MDS med genetiske abnormaliteter, forandringer, og så kaller de MDS med morfologiske defekter, og da har de vektlagt det om man har økt blasttall opp til under 10%, eller over 10%, opp til 19%. Så de bruker genene og sier noe om prognosen ut fra den, og så bruker de morfologien, og da bruker de ikke så mye om de ser unormale ut mer, men de bruker det om det er umodne celler. Og det er, den er busy, og den er litt med vilje, for den, jeg vil ikke at dere skal lese den egentlig. Jeg skal bare forklare prinsippet. Og det var dette europeiske nettet som nå fant ut at nei, egentlig så skal vi kalle dette her akutt myeloid leukemi, selv om de har under 20% blaster, hvis de har spesielle genforandringer. Og det er det denne koker ned til. Så hvis de har det som er veldig klassisk for MDS, SF3B1 for eksempel, og de har 10-19% blaster, så kaller de det MDS-AML. Hvis de har det som er karakteristisk, disse kromosom 7-defektene, så sier de der det MDS-AML, selv om de har fra 10-19% blaster, altså ikke har 20%. Det er det de koker ned til, og det er det jeg skal si om det. Så, hvordan stiller vi diagnosen? Hvis pasientene ikke har blastøkning, de ikke har noe kromosomavvik, de ikke har noen genforandringer, og de bare har lav hemoglobin og eller nøytrofile og eller blodplater, så kan de fortsatt ha MDS. Men da kan det være vanskelig å stille diagnosen, og det kan hende noen pasienter, og noen av dere kanskje, har hengt i dette ventevinduet, hvor man ikke våger å si at de har MDS eller ikke. Da må man vente, og da må man ta nye beinmarger, og det er veldig krevende for pasienter. Og så har man laget et skåringssystem, og da har man tatt hensyn til hvordan kromosomen er, hvor høyt blasttallet er, hvordan hemoglobinen er, hvordan blodplatene er, og hvordan nøytrofile er, og på bakgrunn av 7012 pasienter. Og så laget man risikostratifisering, fordi man skulle jo si noe om hvordan prognosen var. Og så ser man her på pasienter over 60 år, det er de som har best prognose, og det er de som er dårligst. Og på de som er under 60 år, eller 60, så ser man at for de med dårlig prognose så er den ganske lik, men da lever de yngre lenger. Det er den vi har brukt inntil nå. Men så blir de ikke enklere, men det blir bedre, tror jeg, etter hvert. Fordi vi har fått et nytt skåringssystem, bare for at vi skal. Denne gangen kan jeg ikke bare bruke gamle slide og lese gamle artikler. Denne gangen måtte jeg nok inn i litteraturen. Og da er det slik at disse genene, som jeg nå har snakket veldig mye om, jeg er snart ferdig. Da er det på 2957 pasienter, så har man sett på 152 gener, og så har man sett, dette er publisert nå i juni, og der har man laget et nytt skåringssystem, og i det nye skåringssystemet inngår gener. Da inngår, har de funnet at det er 15 gener som betyr noe, de står bare listet her, de trenger ikke se noe mer på det. Det som inngår i dette nye skåringssystemet er blastene i benmargen, blodplateantallet og hemoglobin, og den, og så disse genene. Og så har man sett på cytogenetikken.
Dette her går inn I en ganske avansert, og det hun som har skrevet denne artiklen som har vært primær I dette, hun matematiker. Og så det da ganske mange av de internasjonalt kjente, stort sett de fleste rundt omkring I verden, som har vært med på denne artiklen, og blitt enige om at vi skal bruke dette. Og nå skal ikke dere se den, for den også busy. Men det sier bare noe om de som de skårer da I veldig lav risiko for både å få akutt leukemi og for å få og for over, altså, og veldig lav overlevelse, altså veldig høy overlevelse og veldig lav sjanse for å få akutt leukemi. Og de har skåret I veldig lav, lav, moderat, høy, høy og veldig høy. Og dette her viser seg slik I disse kurvene. Og så har man en kalkulator. Og denne kalkulatoren, da, jeg bare viser dere hvordan vi gjør det, da plotter vi inn, dere kan hente denne kalkulatoren på nettet. Da kan dere plotte inn benmarksblaster, hemoglobin, blodplater. I neste så plotter man inn cytogenetikken. Og I den aller siste så plotter man inn genene. Og så ender man her, jeg vet ikke om dere ser dette godt, men da får man altså, alder plottet inn også, det betyr noe, for da sier man noe om denne gamle skåringen, IPSSR. Da har man plottet inn disse, og så får man da, jo, resultatene av denne stratifiseringen IPSSM, da blir det høy risk, da kan man gå inn på noen av de kurvene der, Ved IPSSR så ble det faktisk intermediær, også hvis man tok med alder. Og da sier man forventet leukemifri overlevelse 1,5 år, median på denne andre 1,7, og sjanse for å få akutt leukemi 14,3. Så må dere huske på. Jeg har tatt dette fort, for jeg vil ikke at det ikke sånn. Dere skal skjønne prinsippene at vi har et skåringssystem som nå også tar med både kromosomene og genene. Den enkelte pasient en del av statistikken, men det gjelder ikke nødvendigvis den enkelte. Men sannsynligheten for at det går slik med denne store gruppen på over 2000 pasienter som jeg har sett på, den slik. Men for den enkelte pasienten så må det ikke gå akkurat slik. Det det veldig viktig å vite. Så, MDS, utelukke andre diagnoser. Så har vi da fått nye systemer. Vi har WHO fra 2016. Det jo det vi vurderer med tanke på overlevelse og vurdering for behandling hittil. Men vi må nok ta hensyn til denne nye fra 2022. Da må vi se på den. Og så har vi dette LNET-varianten. Og så har vi risikovurdering. Og da har vi både IPSSR som vi har brukt og IPSSM. Og så må vi aldri glemme hvordan det med pasientens helsetilstand. For det av sentral betydning når vi skal vurdere behandling. Det var det jeg skulle si. Det 10 minutter igjen? Åja! Jeg har pes på, for jeg tenkte at nå det dårlig tid. Ja, det fint det. Ja, ja. Men jeg hadde jo det nå da. Ja. Så dette konklusjonen. Ja, men det flott. Ja, men jeg har sagt det jeg ville, egentlig. Så det fint. Altså, det stor variasjon I symptomer og prognose. Som dere skjønner, så prognosen veldig, veldig variabel. Og de tingene vi har, som vi bruker, som kan virke litt kompliserte, hvor disse kromosomforandringene, for å si det sånn, de kromosomforandringene har vi visst om I veldig mange år, og de vet vi betyr noe fra store grupper, betyr noe for prognose, hvordan det går. Så vet vi, at antall blaster, umodne celler, betyr noe, for da nærmer det seg akutt myeloidleukemi, og det det denne europeiske gruppen nå på en måte har tenkt at disse jo akutte myeloidleukemier egentlig, for de det ikke, men de blir det I hvert fall, og det jo riktig, de blir det jo alle sammen, hvis de har mer enn 10% blaster, da blir de det. Men husk, Noen kan leve veldig, veldig lenge. Og noen trenger ikke behandling. Og jeg har pasienter som har levd kjempelenge uten behandling.
og jeg har pasienter som har levd kjempelenge med litt behandling. Men noen pasienter trenger rask behandling. Og det det doktors ansvar å finne ut. Og da må vi bruke de tingene som jeg sa. Vi må bruke disse skåringssystemene våre. Og så må vi bruke hvordan det med pasientens helsetilstand. Komorbiditet, det betyr altså om de har andre sykdommer i tillegg. Og hvordan den fysiske formen Noen kanskje, vi snakker om overvekt, så snakker vi ikke om litt at man litt for tjukk. Uff da, jeg skulle slanke meg. Vi snakker om de som har kanskje en unormal, sykelig, voldsom overvekt. Da kan det kanskje bli vanskeligere å gjøre for eksempel en transplantasjon. Men det slik som man må vurdere, så det blir en risikovurdering. Men et av mine kjepphester gjennom årene har vært, men vi må stille en så god diagnose som mulig. Vi må karakterisere pasienten så godt vi kan, og så må vi ta stilling til hva vi skal gjøre med pasienten. Og så, som jeg skal komme tilbake til når jeg skal snakke senere, så må vi høre hva pasienten vil. Ja. Tusen takk. Dette interessant. Lurer på hva du tenker når du går av T-banen om morgenen. Hvor mange sykdomstilfeller du har sett rundt deg? Det noen du foreslår å gå hjem og spise fisk? Nei, struvann tror jeg må gjøre litt annet med. Men Det var det mine foreldre trua med når vi ikke ville ha fisk når jeg var liten. Ja, det kan hende noen trøtte og slappe, sånn, så kanskje de kan ha glede av å få litt tyroksin, og andre har. Og jeg ser jo at noen har parkinsonisme, da. Ser det på. Ja, det er noe som heter, jeg har en god venn av meg som også onkolog, og han sier han har møtt 5-6000 pasienter i livet, og han mener jo at når pasienten kommer inn i rommet til han, da har han umiddelbart et bilde av hvordan 90% av de har det. Det er vel sånn du har det kanskje også? Nei, vet du, pasientene lurer meg. Ja, det vet jeg. Ja, de lurer meg, for de kommer, og de så flott, og de kommer, og de har pyntet seg, og det var jo særlig gamle dager da, de har pyntet seg, de var fine, og de hadde liksom ordnet seg, og sminket seg, og ja, dette kjenner jeg veldig godt. Så da må jeg si at det ikke alle jeg har tatt nei. Og det noen som har sittet og grått på kontoret mitt, og sagt at jeg ser jo så bra ut, men det jo ikke sant. Ja, da det litt spørsmål i salen her, det ikke sånn? Ja, her. Hører dere meg? Ja. Ja. Jeg har jo forstått det sånn at det en studie med en TP53-hemmer, eller ja. Vet man noe om prognose ved bruk av det? Altså, det helt riktig. Og jeg sa jo ingenting om behandling, for jeg har jo jobbet igjen fase hvor det ikke har vært så mye behandling, men nå kommer det jo ganske mye. Jeg har ikke data på det nå, så det våger jeg ikke si. Og så mutert TP53 litt forskjellig. Noen kan ha, altså hvis man bare har mutert TP53, og den, egentlig størrelsen av den, og det bare en sort, og den for eksempel under 20%, så trenger det ikke bety så veldig mye. Men det kommer an på litt på hvordan den og det jo veldig lettvint å si at det pleier å komme kanskje å vite litt mer etter den store konferansen i USA som i desember hvert år, også på dette, for det har vært en del rapporter, men jeg våger ikke svare det. Som sagt, også litt avhengig av type. Vi har fått inn et par spørsmål på de som følger oss på nett også. Mm-hmm. Bør man vurdere å teste barn av oss som har høy risk MDS som 30-åring? På en som har høyrisk MDS vil jeg testet pasienten. Altså, ikke barna til pasienten. Nei, jeg vil teste pasienten, fordi at vi skal ikke teste barna, vi skal teste pasienten. Ja. Men det barnet som har MDS 30 år, eller det pasienten? Jeg leser det som at pasienten har fått MDS som 30-åring, og da sikkert har små barn. Ja, men da vil jeg teste pasienten. Jeg vil se på pasienten, se om pasienten har noe stigmata. Den pasienten skal man desidert se etter om han har noe arvelig.
virkelig. Men jeg vil ikke gå til barna, jeg vil, og det er faktisk heller ikke... Hvorfor ikke? Fordi at det er også regler for når man kan teste barn. Så det skal være en klar indikasjon for å teste barn, så du kan ikke bare teste barn. Selv ikke foreldrene kan bare få testet barn. Det er 16-årsgrense på barn, men hvis det er klar, hvis man tror at barn er sykt, så kan man teste. Sånn at jeg har oppdaget noen familier, og da satt jeg lenge og ventet på å kunne teste det ene barnet. Barnet hadde det, det visste jeg senere, men jeg kunne ikke, vi kunne ikke teste. Så det er primært pasienten, fordi det er jo pasienten som har det, og hvis ikke pasienten har det, så skal man ikke teste barna. Er det et oppfølgingsspørsmål? Altså, vi er jo i en situasjon hvor min datter har hatt leukemi. Bør hun testes? Nå er jo hun over 18. Nei, leukemi er noe annet enn MDS. Ja, det er jeg klar over. Så akutt lymfatisk leukemi, det er barneleukemien. Men MDS er en litt annen sykdom, og det, så det vil jeg ikke si. Vi har enda et spørsmål her fra Nett. En som sier, først og fremst takk for veldig god presentasjon. Takk. To the point og tydelig. Vedrørende arvelighet fikk MDS-EB2, very high risk, diagnose i fjor som 44-åring. Faren på 71 år var samtidig til utredning på et annet sykehus på grunn av lave blodverdier, noe jeg informerte om. Han fikk etter hvert diagnosen MDS-SLD, men det ble aldri tatt med en ekstra blodprøve for å se på genetikk. Burde dette vært gjort? Altså, jeg vil teste pasienten. Ikke faren, men pasienten. Ja. Det er jo pasienten, det er konsekvent. Begge to, gjør det ikke det? Jo, men man kan jo ta den pasienten man har. Mm. Vi må alltid starte, altså jeg vil jo starte med den pasienten jeg har, og så får jeg se, og hvis den pasienten ikke har noen ting, da er det jo ikke så, kanskje så farlig å teste faren. Mm. Jeg vil teste, men jeg vil jo desidert teste pasienten. Ja. Mm. Det er bare en blodprøve. Bare et spørsmål når det gjelder blodprøver. Jeg får en transversjon hver 14 dag på Ahus. Og når de tar blodprøver, så tar de bare HB, og kanskje de neutrofile, og de hvite. Men jeg har jo høye kreatininverdier, ferritinin. Det tar de ikke. Det må jeg spørre om. Hva er vanlig å ta når det gjelder blodprøver, slik at du kan følge opp på en bedre måte enn å bare få blodprøver? Du kan si det blir helt individuelt, for å si det sånn. Men hvis man får veldig hyppig blodtransfusjoner, så bør man sjekke jernstatus, fordi hver eneste pose med blod inneholder mye jern, og da bør man prøve å trekke ut dette jernet hvis det blir høyt, hvis man får det regelmessig. Ja, da bruker man, for tiden så bruker man, det finnes tre typer medisiner. Det er to som man tar som tabletter, og så er det litt avhengig av en høy, for eksempel ved dårlig nyrefunksjon, så vil man ikke velge den som er mest vanlig, som heter Exiade. Da er det en annen som heter Feriprox, og hvis du for eksempel har lave hvite, så kan det hende man ikke har så veldig lyst å gi det heller. Da må man kanskje over på en intravenøs eller en subkutan variant. Men det er viktig å følge med. For mye jern kan man etter hvert bli syk av. Bruke mikrofonen, for da hører de som følger oss på nett også. Du nevnte andre organer, milten i sted. Ja. Men hva med leveren? Nei, leveren, den går i grunnen ganske upåaktet hen. Den er en robust, stor, et organ som har ganske svær kapasitet, og den rammes i ikke så veldig stor grad ved MDS. Da har ikke jeg flere spørsmål. Skal vi si... Tusen. Jeg har et spørsmål, ja. Og egentlig, og det går på diagnose. Og ved diagnose så er det jo fastlegene som ofte er den som først møter pasientene. Er det henvisning fra fastleger som fører til at pasienter kommer til dere? Ja, det vil det nok være. Eller er det tilfeldigheter i andre deler? Det vil nok være, men det kommer litt an på... Det vil desidert være avhengig av. Altså hvis man for eksempel starter med og plutselig kommer til fastlegen og har en HB på 6, det er jo ganske lavt, ja. Og har nøytrofile på 0,3 og trombocytter som er ordentlig lave, da vil fastlegen kontakte sykehus. Så det sykehuset, altså
Det vil frem til er at... Men det som, fordi at da er det veldig skjeve verdier, men hvis du har en pasient som har en hemoglobin, kanskje, og så er det en mann da, og da er det jo mye vanskeligere, for menn har jo ofte hatt 15-16, og så kommer de på sånn 13-12-13, og så er det ingen som ser noe særlig på det, fordi at, ja, det var jo... Hvis jeg går tilbake igjen og ser at jo da, det var 16, og så var det 15, og så var det 14, og så var det 13, og så var det 12, og 12 på en kvinne reagerer vi ikke noe særlig på. De er liksom også følge med dette her, hvordan forløpet er. Og da er det jo ikke sikkert at fastlegen reagerer, da gjør vel sannsynligvis fastlegen noe hvis han synes man skal gjøre noe. Men så kommer det veldig an på da hele bildet, om pasienten er syk, om pasienten er halssyk. Altså, det er jo litt sånn halssyk da. Altså, pasienten føler seg ikke bra, og det kan jo være mange årsaker til. Og noen bare går og går og går, en del menn bare går og går og går og går, og de kommer jo da med hemoglobin på 5, for de har jo ikke gjort noe før. De har tenkt at dette går fint. Og så er det da noen som kommer sent, og så er det noen som egentlig hele tiden føler seg dårlig, har vært dårlig, det er noe galt, og så har de bare den litt lave hemoglobinen, som 11 kanskje, og så blir den 10, ja, og så blir den 10, ja, og så var det, ja. Så det varierer veldig hva fastlegen henviser. Mm. Og det er litt avhengig av den enkelte fastlegen, tror jeg. Det er jo noe av det vi arbeider en del med samme legeforeningen, og det er å få fastlegene til å bli raskere til å ta det vi på enkelt norsk sier utvidet blodprøve. En fastlege vil jo ikke tenke MDS nødvendigvis, men de kan tenke at det er en blodsykdom, altså en blodkreft, fordi det er jo mye av diagnosene og symptomene med MDS og myelomatose, ja, ja, som er veldig overlappende. Ja. Og det vil ikke en fastlege egentlig være, jeg skulle si kvalifisert, men egentlig ikke være plassert for å kunne ta den definisjonen. Det er faktisk lettere for myelomatose, for da kan du jo ta en sånn M-komponent, ikke sant? Men her har vi ikke noen sånn spesifikk prøve som kan si at dette er MDS. Nei, men du må ta benmarkstest, det er det du sier. Ja, veldig god. En hematolog kan av og til si litt fra blodutstryk, men kan ikke stille diagnosen ut fra det. Nei. Nei. Så hematologer har også begrensninger? De har sine begrensninger. Ja. Noen ganger er man sikker. Jeg har en ung jente en gang, for ganske mange år siden, hun kom med en HB på 6. Eller hun var 20 år eller sånn. Og alle var helt sikre hun hadde akutt leukemi. Men da kunne jeg på en lørdag si at du har B12-mangel. Mm. Det hadde hun. Det var den weekenden, ja. Ja, vær så god. Hvor ofte bør man ta benmargsprøver? Jeg var hos hun Eva Lindstrøm Helberg i Stockholm, og hun sa hvert halvår. Og så har jeg vært i kontakt med Rikshospitalet, og de sier en gang i året. Går det noe å si noe generelt om det, eller er det veldig individuelt? Nei, det blir helt individuelt hva du har, ikke sant? For denne prognosen er sånn, og for de som har kjempegod prognose, så må du jo sjekkes, men du må ikke sjekkes så ofte. Og noen må jo faktisk sjekkes hver andre måned etter hyppig, ikke sant? Så det varierer litt. Det kan jeg ikke svare på. Ja, da tror jeg vi skal jo fortsette. Du blir jo med oss fremover, og vi tar nå en kvarters pause. Jeg vil bare si tusen takk for et flott foredrag og god introduksjon.